folk her? Ja, her var det mye folk. Ja, nå har jo jeg og denne lille poden fått glede av å tenne julegata her på Hægeland. Ja, det er trivelig, det setter vi pris på. Og det var jo mye boer her, og ikke minst så får vi grøt oppå andre etasje her. Ja, det blir trivelig. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nei, så skjønt det ble! Har du sett? Det var nydelig. Da tror jeg vi bare vil...